YouTube à GoPlus. C'est grave, je fais le tour. Tu veux foutre, Max? Kanske ska ha sånt också bra. Ja. Om jag håller den här länge så bara jag blir det fler och fler grader varje gång. Det är på den här att kunna prova åpna. Han har kunnat prova åpna. Vad ska du göra? Prova åpna. Ja. Okej, sånt har kvar lite här eller där. Så hoppas jag. Men det går ju väldigt sakta nu. Så hvis jeg ikke kan vri mer, så det er sånn. Eller ikke? Det er det. Og så må jeg vri tilbake igjen. Dette skulle være intuitivt, tror jeg. Ja, den jeg kan. Hvorfor den faktisk rompått nå? At vi ikke får den til å bevege seg kontinuerlig. På dette. Det er så håpløst dårlig. Se hvordan hånda vi driver å hoppe på det knekene ser. Det er ikke rart at det er et eller annet rart. Ja, ok. Takk. Skal du ha en ting? Det var den mest effektive måten av den kursen. Stopp. Jeg tror jeg skal påvise å holde toppen av den og stå den der for meg. Ja, riktig. Jo, etter en av det. Det er etter man skal ta på.